er her. Tardelli. Stadig Tardelli. Gerea var der. Altobelli. Nå da, Rossi er der borte. Og så dras han, og det blir straffespark. Ja, det blir straffespark. Hvem tok han? Var det Prigel? Rossi er skadet. Og det var vel Hans-Petter Prigel. Og vi ser situasjonen igjen. Bak ryggen på Altobelli. Og det kan ikke være tvil. Gabrini. Nei, han er utenfor. Utenfor. Hva gjør han nå? La frisparket gå. Og så er det skåring. Og så er det skåring. Var det Rossi igjen? Var det Paolo Rossi? Så er det 1-0. Og han skårer sitt sjette VM-mål i tre påfølgende viktige kamper. Der stuper han inn. Paolo Rossi. Kjapp kontring. Og Rossi er med der. Conti er med der. Se på Conti. Rossi. Chirea. Skal det bli skutt snart? Chirea. Schumacher vinker med begge armer. Hvem skal skyte? Tardelli. Ja! Det blir Tardelli! Hvilket angrep! Og Marco Tardelli! Og italienerne stormer over siden, og politiet må rydde opp. Og presidenten reiser seg. Bardini, og vi ser det om igjen. Tusen trekk! Tusen trekk! Og så Tardelli. Conti, 3-3. Conti har masse plass. Conti har masse plass. Og så er det vel tre, da. Så er det vel tre. Ja, det er det sannelig. Det er det sannelig. Alessandro Altobelli laver det tredje. Et lynrask kontring. Der Conti fikk gå alene. Der vi ser at vesttyskerne er på scene. Schumacher kan intet gjøre. Förster kan intet gjøre. 3-0. 3-0. President. Herr president. Og Italia er verdensmester. Og de er verdige mestre. De har slått Argentina, som var mestre i 78. De har slått Brasil, som de tapte for i 70, da Brasil ble verdensmestre. De har slått Polen, og de har slått mesterne fra 74 i Vest-Tyskland. Og ingen skal komme og si at ikke Italia er verdige mestre i 1982. De har spilt på alt de kan. På godt og vondt. På godt og vondt. Men de har skåret tre ganger mot Vest-Tyskland. Tre ganger mot Brasil. To ganger mot Pol. Og så da, nei. Vil Breitner skårer. Breitner skårer, men det er vel for sent. Det er for sent. Dino så. 40 år og 106 landskamper får det av Kong Juan Carlos av Spania. Han gir det til Kong Stoff av Italia. Og alle kongens kvinner og menn jubler på tribunene. Millioner på millioner jubler i alle store og små byer og gater fra nord til sør i det fotballelskende Italia.